Det er bare jeg sitter på fly alene her. Du sitter på fly alene. Ja, ja. Du er på first class, du ja. Mm. Ja, nei, du ser på det brødet der da. Det her er helt åpenbart Norwegian. Det er Ryanair. Ryan shit med en liten drittunge. Hva sier det boka altså? Nei, du er drittunge. Jeg har ingen på, ved siden av meg. Har du en kid? Jeg er på business trip, ikke sant? Jeg har med meg mappen min for hvem jeg skal drepe. Kan jeg se det? Hvem av dere har på, en Hawaii-skjorte? Nå kommer jeg med i spillet jeg har. Skal vi se, jeg ser ut som en småbarnsfar. Ah, shit! Der delte flyet seg i to, ja. Jeg ser på Netflix, og så kommer flyet og bare deler seg i to! Ta kiden min! Jeg vil ikke ha kiden! Han er ikke min lenger! Han var ikke min! Se, jeg er min! Åh, oh, shit! Jeg våkna! Det er jo menneskesmøgling, skjønner du ikke det? Jo, ja. Nei, kønna. Det var veldig grov. Hva skjer da? Jeg våkna opp! Han våkna! Jævlig, du går frem i tida! Time traveler! Sitt deg, jeg så slanger på flyet! Åh, oh, nei. Hva faen? Hva faen er det som skjer? Det er en dude uten hud. Det er menneskesmugling. Man. Det er Deadpool! Det er Deadpool! Du ser på meg jo! Og nå står det bare der! Deadpool tar unge! Der er rymen! Der er rymen for deg! Jeg skulle være skummel, rymen! Jeg rymen spiser alt maten der igjen der. Og luter og koser meg. Dagen etter Tryvann og greiene her, ass. Ja, det var det Ruben i hvert fall viste fram. Herregud, pluss er det en I love travel, så er det Ruben. Er det du som er I love travel der? Ja, jeg elsker travel, jeg. Veldig bra sleeves, gutta. Ah, nice. Så hei, velkommen til en 10 episoder lang serie av The Forest. Det var det som fikk mest stemmer, am I right? Det stemmer. Oh. Det, og da blir det en serie med The Forest. Det sier vi ja til, dere bestemmer. Det er en demokratisk kanal. Så da blir det, oi, der kastet jeg en ball. Ja, vi spilte The Forest for mange år siden på Prebestemmeskanalen, Preben. Ja, det stemmer, og det gikk det helst ikke. Yes, det er sant. Så det kommer til å gå like ille nå når vi skal ha 10 episoder av det greiene. Det får du gå verre nå. Jeg tror de har forbedret å spille betraktelig siden den gangen, da. Ja, det ser sånn ut. I B, hvis det blir ikke B, alle der har med en bok, de har ikke med klapsning og sånn. Åja, oh, i B! Var ikke det han her kidden, så du hadde kidnappet sin bok? Ja, det er derfor jeg hadde kidnappet han. Veldig bra at du laget fotokopier til alle sammen. Det setter en veldig stor pris på. Ja. På en øya her, hvor enn vi er, jeg skal starte en fotobedrift. Ja, ok, ja. Bare du setter meg på kopi på alt, så går det fint. Du skal på kopi på alt. Bare se videre til hver gang. Jeg tror begge mine er full, forresten. Sjokk at du bare har tatt ryben hender overalt. Åh, fy frømmen! Du er den største nerden jeg har sett! Kom og se på frømmen, hva er det her for noe? Nei, eddikopp! Hva er det her for noe makkverk av en menneske? Hva er det nå? Ah, det er Pedro. Pedro, ja, han er Pedro. Men det er meksikansk, du. Hvordan ser jeg ut? Du ser, du ser ut som Pablo Escobar hvis han var en snill gutt. Hello. Jeg vet ikke hvor snill han der ser ut, jeg får helt ærlig. Skal vi gå ned til vannet her og bo der nede, kanskje? Skal vi dytte ned steinen her først? Hva er det takkorskjapt? Hva ønsker du, men? Som en snøball, er det det vi går på? Åja, det er her, ja. Fire voksne menn står i sko og slår på en stein. Men den burde jo kunne dytte da, den står jo på en topp. Godt poeng, det er kanskje en greie, så jeg tenker. Men da, jeg prøver å dra den ned da. Ja. Gå igjen! Lykke til om å dra den, du. Nei, men skal vi gå ned til vannet da? Ja, jeg tror vi kan gå borti høgget der. Der ser det som en bra sebo. Jeg har hørt en vis mann si at man ikke skal gå til vannet, men... Du... Oi, det var høyt! Kristine Joner kan ikke alltid være med oss. Meksikanere kan hoppe høyt, Ruben. Ja, nei, det var bare at jeg hadde datt langt wow, ned. Wow, rasisme på høyeste nivå. Det er bare hvite menn som ikke kan dunke. Hvordan er rasisme hvis meksikanerne er best i verden på høydehopp? Hvordan er det rasisme? Da mener du at argentinere ikke er det. Så en rasist. Slik oppførsel vil vi ha oss fra, Preben. Ja, her er equality for all. Alle er like flinke til å hoppe, sånn. Hvorfor er det så pinglet å gjøre det? Alle skal få premie! Her borte tenkte jeg da, Gitta Boys. Jeg fanget en fisk. Jeg gratulerer. Tenkte sånn. At vi hadde lyst til å bo i nærheten, er det så masse trær også, tenkte liksom, og vannet samtidig. Kjapt og hogge ved. Ja, så tenkte jeg. Altså, kan vi snakke om han hudløse fyren? Det er hudsykdommen på den øynene her, må jo være ekstreme. Jeg så han ikke, for jeg blacka ut før det skjedde. Jeg synes ikke vi skal snakke om det, for det er psoriasis, det er helt vanlig, og det er ikke noe de kan noe for.
sant? Ok, så derfor så er det greit at de kidnapper en kid? Du, det var ikke min kid. Det skal sies at den kiden der faktisk er en prins, så han må bare forvente det. For alt du vet, så er en kid en morder og drepte foreldrene sine da. Og jeg var en politimann som fraktet han over, fordi han gjorde det i Frankrike, men han er fra USA. Så de hadde fått en utleveringsavtale. Ok. Dette vet du ingenting om, Preben. Nei, nå vet du jo det da. Ja, sorry, shit. Nå får jeg sparken, og det var sånn jobben var og... Var så, egentlig veldig bra at du havnet på en øye om andre. Ja, han kidner, han får bare det han fikk betalt for. Hvis du går B, som sagt, så er det en bok der, der kan du bygge ting. Ja, jeg skal prøve å bygge litt sånn shelter og sånn, ja. Jeg kan lage fire, hvor skal jeg bygge det? Du er fire, men... You are the one. Eller, vi skal lage en cabin, ja. Operasjon cabin. Jeg lager fire her, sånn. Ja, ok. Jeg setter opp en cabin, som vi kan bo i sammen. Akkurat her, det vi må gjøre da, vi må hogge ned masse trær. Jeg har allerede begynt. Ja, på trærne, ikke cabin, ja. Og så bare slenge inn cabin der, ikke sant? Funger ikke det? Jo. Men du må trykke... Kan jeg... Du må ta den, og så må du gjøre... Så du må nærme, og så trykker jeg, ikke sant? Ah, ok, wow. Det er så. Jeg så en rotte, eller noe? Ja, du kan hente dyr her, Sondre. Ja! Så, men jeg trenger at alle fokuserer på å ta ned så masse store trær, for vi trenger... 80 sånne store trær! Å, herregud. Jeg håper å lage bonfire. Rymen lager bål, Sondre jager rotter, og Dennis og Preben gjør jobben. Det er dinosaurer! Det er som en vanlig arbeidsdag på Rakkefilm AS, det her! Egentlig, ja. Det er ikke noe teambuilding her. Men finne dinosaurer, er det det du får til, Sondre? Ja, det er sånn lizards, eller hva det heter på norsk. Ja, det er en dinosaur. Det er en dinosaur. Det er basically dinosaur, da. Ja, basically, ja. Vi er på 4 nå, Preben. Bra jobba, Preben. Takk! Hva er det du driver å bygge her borte, Preben? Bonfire? Ja, men det var en annen... Hvor stor tår... Det er sankthansbål du lager, eller? Ja! Faen, du må lage sankthansbål. Kom igjen, jeg har det da! Sondre skal få mat han da, egentlig. Ja, det burde du, Sondre, for vi driver og bygger huset vårt her nå. Timba! Eller gjør du ingenting? Hæ, hvordan du overlevde ned? Jeg choppa av gjennom halsen hans. Sondre, vi trenger mat mens vi bygger huset her. Jeg burde levere. Ja, jeg jobber med saken, men jeg har low energy. Går det an å kaste stein på de? Du mister energi av det også, da. Jeg vil bare peke ut at Ruben har liksom laget et sankthansbål her nå til deg, så at... Det her, altså, det blir grillet hardt, for å si det sånn. Ja, det skal vi lage, ikke sushi, det går ikke med bål, det... Du kan lage sushi, du trenger ikke bål for det, da. Sushi, du trenger bare fisk, da, egentlig. Ja, det er topp, derfor jeg sa feil. Du har varm sushi, du, Ruben. Ja. Det kalles kokt fisk, da. Nei, det kalles tempura sushi, faktisk. Du er en jævla nerd. Oi! Her skal vi ha det hyggelig på øya! Get counter, Ruben, du var ikke glad for den. Nei, jeg var ikke det. Nei. Jeg er faktisk veldig glad i sånn tempura chicken sushi. Det er litt sånn frityrstekt kylling. Men det er det. Ja, vent, det smakte jeg også. Ja, det er... Når jeg spiste kylling i... Kylling... Jeg spiste jo det da, men jeg kjøpte sushi i en annen sted i Oslo. Så jeg bare, faen, har du kyllinger nå? Det er jo ikke noe med sushi å gjøre det. Ja, men det var veldig godt. Det smaker jo bare sånn kylling. Rå kylling nesten. Men jeg er borderline allergisk mot kylling da. Borderline? Ja, altså hvis jeg spiser for mye kylling, så får jeg sykt mot hodet. Jeg skal lage en video om det, og gråte på kamera. Sånn migrenevondt, eller? Jeg vet ikke hva migrene er, for det har jeg ikke, men det er bare, ja, den får vondt i hodet. Men jeg kan spise kyllingvinger, liksom litt av det, men hvis jeg spiser som kyllingfilet, så bare, så bare føler jeg meg skikkelig dritt. Du vet at du må faktisk steke det først, da, du skal ikke være ro i det. Obviously, men! Nei, selvfølgelig. Men ja, så jeg har bare antatt at jeg er allergisk mot det. Rå kylling, ja, det... Sånn, gutt. Dennis, nå trenger vi bare huet oppå den der, og så er den her ferdig. Ja, men jeg er tørst! Ja. Kan bare... Edgob, kan vi spise den? Jeg trenger blar. Kan jeg ikke bare drikke? Hallo, jeg er tørst! Drikk den, min jøk! Vi vet jo ikke om vannet er trygt å drikke, da. Ok, jeg tror vi må lage en flaske eller noe. Sjekk denne håndboken fra kidden, da. Kanskje jeg har en flaske på meg? Boost? Jeg har boost, da. Cloth har jeg, meds har jeg, lighter... Er vi forresten sikre på at vi tok med oss alt fra flyet? Nei. Nei. Sondre kan få oppdrag å hente ting, da. Ok, skal jeg gå tilbake? Hvordan er det å finne inventoren min? Er det... I er for inventoren, B er craftebok. Ok, her er lighter... Steiner, masse pinner... Penger? Diverse ting Sondre tok med på skolen. Snack!
Mac og en Steam-bok. Nå er det bål her, gutta. Bra, kan du hjelpe deg å bygge huset vårt nå, eller? Hva er det mangler? Masse logs, 60 logs. Det ligger jo masse logs her, sånn. Ja, ja, vi kan hjelpe oss, vi driver jo og holder på her. Vi har faktisk to-do-lister. Vi har fått med oss handlelister. Ja! Fra Pernille. Ja. Jeg klarte det! Hva da, greide å åpne inventaret? Nei, jeg fanget en kanin! Du skulle gå til flyet nå! Hæ, jeg skulle ikke ha mat også? Det også. Jeg håper det her er liksom Paradise Island. Farmen Øy. Der vi kan, jeg stemmer meg selv som storbonde, obviously. Ok, så... Og jeg vil ha tvekant mot Sondre. I hva da? Nei, det vet jeg ikke. Steinkasting? Hey, jeg feirer, gutta! Steinkasting. Første kill! Steining. Det brenner, Sondre. Ja, jeg feirer. Hvorfor brenner det der? Kan vi slutte å tenne masse bål rundt trehytta vår? Midt på dagen? Ja, men jeg feirer det. Jeg klarte å få et kill. Men da må man lage sånn sacrifice-bål rundt hytta det. Ja! Ooga booga. Ooga booga. Men ja, vi har faktisk en to-do-list, og det ene er å finne Timmy. Det er tydeligvis han lille. Ah! Trær! Oi. Sorry, det bare faller trær over meg sånn. Det er ikke så hyggelig. Men, au! Vi jobber på spreng her med å bygge huset vårt. Hvordan er det man slenger kaninen på bålet her, da? Se. Da, nå er kaninen på bålet. Nå skal vi ha iguana på bålet. Ja, kjempeflink. Du øla bålet, Sondre! Ødelagde bålet ditt? Han øla bålet mitt. Det er bålet ditt ødelagt da, Jimen. Jeg bare går den veien her, ja. Jeg hadde bra. Kan du gå til flyet nå, sånn du henter noe vann? Ja, jeg går nå. Jeg går til flyet før Ruben... Få tak i masse vannflasker og noe her. Jeg så på Ruben at han var på vei til å drepe meg der, så nå bare går jeg. Og Ruben, kan du hjelpe deg med å hogge trær, så gjør for det hytta vår? Ok, men kan du se på en greie her først, Dennis? Skal se på utsettet ditt. Du har herpes. Det så faktisk, ja. Ok, du har gitt meg et hode til en øgle. Ja. Den ligger nær, ja. Men vi fikk øgle da, så det var verdt det, Ruben. Oi, ja. Men kan du minne hogne trærne, Ruben? Jeg gjør det. Det er som å jobbe med Ruben til vanlig. Kan du gjøre jobb? Nei, jeg gjør ikke. Jeg skal se på PewDiePie. Jeg har faktisk fikset mer tre enn du har. Hvordan vet du det? Fordi jeg fikset nesten 20 stykker allerede. Du er flink, da. Nå er det tre som spånet midt inne der, da. Vi fjerner det også. Toxic. Ikke, folkens, hold dere unna Black Twinberry. Så hvis dere finner noen bær som er svart, så ikke et de. Hva dør det? Nå er dere advart. Ja. Okay. Det står toxic i hvert fall, så... Aloe vera kan vi finne. Og det trenger jeg, for det begynner å bli litt sånn tørr i mellom beina her. Det er ikke luksusen jeg er vant til hjemme. Wow, jeg fant noen mennesker! Fatt du mennesker? Åh, de der som har denne hudsykdommen, ja. Rip, Sondre. La de være der. Sondre, kom hjem til oss. Hun er siden av meg, hun er siden av meg. Vi må bare vise... Du angrer ikke mennesker, vel? Jo. Selvfølgelig gjorde Sondre det. Hvorfor sendte vi Sondre ut? Ja, jeg skjønner ikke det heller. Han skulle bare kille seg, vet du. Nå blir det tord nå. Du ser, nå blir naturen svint. Kan vi bli ferdig med hytta vår? Vi har ikke noe... Jeg håper sånn utover. Nei, det går fint. Hvis vi kommer til oss, så sier vi at he is not with us. We don't know who this guy is. We don't know who this guy is. Åh, hun følger etter meg. Nei, hun stoppet. Hun kommer ikke gjennom vannet. Redd for vannet. Eller vent litt, ikke så redd for vannet likevel. Men slo du på mennesket? Slo hun på deg først? Svar på tiltallet? Ja. Don't do that! Har du gjort det på ordentlig? Du må late seg i ordentlig verden, vet du, Sondre? Så det er sånn hjemme seg. Du ser jo på deg at du er dum i hodet, da. Kan du begynne å hogge noen trær, da, Sondre? Ja, kanskje jeg kan gjøre det. Kommer du tilbake hit? Kommer hun hit? Nei, det stoppet opp på andre siden av vannet. Det virker som... Ja, det er jo kjæringen, da! Det er jo crazy kjæringen! Sondre, hva har vi sagt om å ta mer dates når du er hjemme? Ja, det... Oh my god. Nå har vi mat, da, gutta. To thief collected. Ah, yeah! Det er flere! Det er en Gollum her! Hvor da? Han så jo helt crazy ut. Ja, men jeg har ting jeg må gjøre nå, da. Sånn er det? Ja. Så jeg får meg hook, så jeg fant på Tinder, da. Oh, yeah! Nei, vet du hva! Vet du hva, jeg skal bare lukke døra her, da. Det er en Gollum som løper rundt her, folkens. Ja, gjorde han noe bad i Ringens Herre? Nei. Kommer han til å gjøre noe bad her? Nei.
Du tar han deg, Dennis? Nei, han løpte forbi det. Ja, fordi at jeg har etablert dominansen. Der er han der, ja. Gollum! Hva er det? Det er noe makkverk av en menneske. Ok, det var jo enkelt og greit. Så er det veldig bra... Veldig bra eksempel du gjorde der, Dennis. Takk skal du ha. Jeg hører med lyder her, da. Veldig bra at du tok Sondre til førstemann til tvekamp. Ja, jeg bare baita de, og så går jeg hjem, og så hogger jeg ved mens dere tar killsa. Det er den ene, han fuck off! Slår du på han, Dennis? Ja, han slår på meg. Burde du gjort det i ekte verden? Ja, hvis han hadde slått på meg, så ja. Han vil ikke dø. Ja, selvforsvar er lov. Men problemet nå er at du må ha mat. Jeg har fått hukka, jeg også. Vær så god. Takk. Men skal jeg gå da? Jeg går tilbake til flyet da, og så skal jeg se om jeg finner litt ting. Ja, vi mangler ti stokker igjen. Ah, nice. Ja, men jeg går bare tilbake til flyet og ser om jeg får tak i litt stash som vi kanskje trenger da. Ja. Hva er det jeg har her? Tre sap? Det her kan man bare... Kan man droppe det? Hvordan dropper man ting? Hvorfor brenner det en grein i basen vår? Sånn. Fordi jeg feirer at jeg fanget en kanin. Ok. Ja, ja. Har du klart å fange en kanin? Nei. Nei? Så ikke så kom her og si det ikke var noen vits å feire. Prøvd heller da. Nei, hadde du prøvd så hadde du visst hvor vanskelig det var. Spiser brente kaniner og sånne. Navn. Ok, så jeg dropper noen steiner og noen greier og pinner der. Det var jo ren kjære. Denne kaninen. Wow. Ok. Ja, da går jeg tilbake til flyet, og ja. Så ser jeg om jeg finner noe stash der. Vannflaske har vært nice for oss. Vi har paradis. Ta med noe mat, snacks, alt, whatever jeg kan finne og lute. Husk å vlogge det da. Jeg vlogger det nå. Hei, velkommen til videovloggen! I dag skal vi gjøre loot et fly-challenge! Det som kommer til å bli vanskelig med denne challengen her, er at det er veldig mange døde lik rundt omkring. Men jeg har med nesekløype, så jeg skal ikke spy når jeg ser at tante Kari er død. Ok. Ring. Husk å like og abonner og trykk på bjella hvis du ikke har gjort det. Her møter vi en som har sett på sånn video. Du er en støgg ass jævel. Jeg velger å kalle deg for Jonas Lihaug. Nei, Jonas. Jonas bare kom til meg, men så tenkte, når jeg sa Jonas, så tenkte jeg på... Han har en tann, jeg stjerte tenner han, finner jeg. Vi greide 10 challenge! Challenge nummer 1 gjort. Vi har fått 3 tenner. Nice. Jeg fanget en fugl. Bra jobb, Arve. Du skal legge det ut på Instagram også. Ja. Jeg skulle ta bilder av det, men jeg fløy vekk igjen. Fuck. Thirsty, find clear water. Ok. Hvordan... Jeg har soda da. Ja, jeg drakk boost når jeg ble thirsty først. Jeg begynner å bli thirsty nå. Ja. Det er derfor jeg begynner å vlogge min nære sånn fucka. Åh, ha så lav blodsukker-gjengen. Oh. Huset er ferdig! Flink dere er. Hvor er flyet? Ah, fuck! Herregud, det er som å se mamma når du skal på skolen. Kommer. Men de som har lyst. Herregud, jævla kjerringer, ass. Faen, feil med deg. Ho! Fuck you. Hvor ble det av flyet vårt? Der bor de der, der skal ikke jeg gå. Det er der de bor, det er derfor de kommer. Kanskje jeg driver og truer deres territorium. Sorry folkens, det var ikke det jeg tenkte å gjøre da. Men jeg prøver å finne flyet mitt. Så du fant de i stedet for du, ja? I found love in an awkward place. We found love in an awkward place. Jeg vet ikke faen hvor den sangen er i gang, men det går bra. Jeg synes det var en kulere versjon. Jeg synes du er en kulere person. Takk. Hvor er det flyet? Har du gått til vill? Nei, altså jeg vet sånn cirka hvor vi er da. Ruben, hvorfor driver du og ødelegger tingene mine? Jeg skjønner ikke hvorfor du skal lage en liten sovepresentert når du lager en stor hytte. Det er et hunting shelter. Jeg skjønner. Det står jo på... Man må spørre i stedet for at du bare står og slår på en ødelegger først. Ja, men jeg ødelegger det i sted også. Jeg skjønner ikke, da skal jeg ødelegge. Jeg trodde det var en bug, at det kom tilbake. Ja, for jeg satt jo det. Man vil kommunisere med oss neste gang, men. Men jeg satt jo det faktisk på samme sted da, så... Ja. Nå er det natt, nå har jeg gjemt meg inn i... Jeg fant noe mat da, i hvert fall. Det er chill. Jeg får beskjed om å vaske meg, for jeg er skitten.
Åh, du har tatt med denne dama inn, ja. Ja, ja, det er Tinder-date min. Jeg måtte vise det sånn. Jeg fant noe her inne, så jeg plukket det opp. Og så går det bare på en dame, liksom. Ja, men hvordan skal jeg forklare det her til Pernille, Ruben? Nei, jeg vet ikke. Makke meg. Har ikke tenkt på det. Jeg har jo kanskje en flashlight. Nei, jeg har ikke en flashlight. Men hvorfor står det at jeg ikke kan bruke øksa min? Det var en mai. Jeg kan spise booze. Nei, meds da. Sånn. Er det noe du blir skummelt, eller hva er det? Det er litt skummelt her nå. Jeg er ikke glad jeg har satt opp det bålet utenfor nå, og la det like under så det ser ut som vi er skumle folk, så de ikke tør å komme. Jeg tror ikke de er så veldig redde for oss, Sondre. Men se på det like under. Hadde du vært redd for deg selv? Ja! Jeg har faktisk, når jeg våkner hver morgen, så kommer jeg inn på banen. Det er noe der lett skrønt. Oi, det var en lyser. Jeg ser ikke en dritt. Hallo! Hva har du gjort? Jeg skulle ønske jeg hadde med en flashlight, og ikke bare flashlight. Ja, det, jeg skulle ønske jeg hadde med mer enn en jalla-lighter. Hvorfor skal du lage så stort bål? Fordi de gir lys, Sondre. Men du vet at vi kan lage et litt mindre, sant? Ja, men jeg vil ikke lage litt mindre. Bare sånn at vi har noe lys. Sånn at ikke de skumle folkene kommer. Jeg går rundt og bærer på en stein her, så jeg er klar for hva som helst. Du tror kanskje mer lys tiltrekker dem, da? Da vi liksom gjør det veldig obvious hvor vi er. Ja, men hvis vi bare henger opp nok lik, så blir vi skremt. Wow. Jeg gikk i vannet, faktisk. Jeg gikk i vannet. Hvor er det? Jeg er forbannet flyet, da? Jeg er sleit med å finne det i stedet, jeg også. Det var, vi tok jo bare rett frem, og så skrått til venstre. Second dritt! Hvis du skal gå tilbake igjen. Jeg lurer på om jeg fjerner lighteren, da. Der, ja. Sånn, da er det klart til fest når du kommer hjem, Dennis. Jeg tror du har gått for langt, Dennis. Er det den der... Dennis går helt feil. Jeg ser flyet herfra, så jeg vet at du er helt feil. Men da går jeg til deg, Sondre, ja. Går til meg, så går jeg til flyet, så møtes vi der. Da roper jeg flyet. Men jeg ser ikke en dritt. Det er ikke helt svart, det. Det her er... Jeg ser rett i sjela min, hvis du sier sånn. Her er det svart. Se på det der dødsfjellet der borte, da. Wow! Ja, for vent, det er fuckboys overalt, da, bare. Åh, shit, de kommer rundt! De løper rundt meg! Åh! Si Oga Boga, vis en lighter! Oga Boga! Vis tinne på filen din, eller på det! Du løper det i hvert fall. Oga! Hell no! Åh, jeg slo en tann ut av den. Ja, ta tann av. Jeg vil ha tenner. Wow! Nei! De fikk meg. Vi lagde jo det største huset vi kunne få til å lage, da. Bare sånn. Sånne dæva. Kommer du tilbake, meg. Sondre? De tok meg. Her kommer du tilbake. Press E to restart now. Ruben, siden vi er bitchesene i dette teamet her, så kan vi like godt... IRL eller i spillet? I spillet. IRL. Og litt IRL. Men så kan vi ta oss og fikse mat. Og der er flyet, ja. Jeg vet ikke hva som skjer hvis dere løper bort til meg nå, eller om jeg, hva som skjer hvis jeg trykker E. Jeg kommer og hyler deg. Jeg skal bare drepe alle de tingene du ikke greier å drepe. Nei, vet du hva? Jeg driter i deg. Bare respawn det. Lage et rabbit cage, så vi kan fange noen kaniner. Fikk du respawn noe, Sondre? Ja. Ok, ja. Men da spawner Sondre oppe med fly, da. Nice. På telt til landet om, men... Åh, jeg brenner! I will shoot up in the sky now. Oh! Det er ikke sånn naboer hilser på hverandre, det er... Etablerer dominansen nå, eller brenner vinduen der? vi bare hogger av... Dele til en dude her. Åh, den har med den smaker godt, ass!